Og litt repetisjon av oppfordring til å bruke Facebook og kortvideoene våre. Og en liten ting når det gjelder Facebook, som sagt, så her kan du spørre spørsmål direkte. Og her var det oppgave 103F da, som det ble spurt om. Og da ser du at jeg lager da løsninger på det her, og legger det ut på Facebook når folk spør. Og da skriver du bare helt vanlig på et ark, og så tar du bare telefonen din, og så tar du bilder av arket, og så legger du bare sånn, og så tar du bilder av arket, og det funker kanonbra. Det ikke sikkert dere ser dette her nå, men det fordi at det på en projektor, og det mye bedre om det på en PC eller tablet eller noe sånt. Eller telefon, så bare zoomer du litt inn. Og på den måten så kan dere få hjelp, ikke bare av meg, men også andre studenter. Så bruk gjerne det her, og jeg regner med at de fleste har gode mobiltelefoner med HD-kamera, så da gjør dette her jobben. Det var det ene. Og det andre er, det er om vi går inn på Himolde X, da, det åpner kursplattformen. Og så har jeg laget kortvideoene, de ligger på hovedkurset. Slik at vi kan ikke gå inn på vårt mattekurs, vi må gå inn på hovedkurset Matt 100. En liten ting før vi går videre her nå. Her ser du de siste videoene, så her ser du de nyeste videoene fra i går. De ligger her nå. Så den forelesningen vi hadde i går om brøkk, den ligger der nå. Og her er de 10 nyeste videoene som er lastet opp på kursportalen vår. Så kan vi gå inn på de forskjellige fagene og se på den videoen vi vil. Og det er ca. 20 fag som har med video. Hvis vi trykker på 20 emner her, da får vi en liste over alle de kursene som har video. Og hvis vi for eksempel da går inn på forkurset vårt, og så må vi skrive an lyden der, forkurset vårt, og så går vi på videoer, da ser vi at vi har altså 6 videoer som er lastet opp, de 4 fra i går, pluss de 2 i dag. For der ser du datoen, det her er jo 12, det er jo i dag, og så er de gamle fra i går, 4 stykker. Så kan du se alt sammen om igjen. Og hvis du går her på nedtrekksmenyen på 2013, da får du alle forelesningsvideoene fra i fjor. Så de kan du se. Og hvis vi går da tilbake igjen til hovedkurset, hovedkurset matematikk, og så trykker på video, da ser du at det tomt. Det jo selvfølgelig fordi at vi har ikke startet hovedkurset enda, det begynner ikke før neste uke. Eller uka etter der igjen begynner det faktisk. Men hvis vi går på 2013 og velger det på nedtrekksmenyen, da ser vi at vi har jo hele forelesningsrekka fra i fjor. Komplett. Kan du gjøre. Jeg kan legge en lenke på Facebook i. Det kan jeg gjøre. Men lær dere gjerne å navigere på himoldex.no, for det er relativt enkelt, men jeg skal gjøre det. Bra oppfordring, jeg skal legge det på Facebook-gruppa. Så hvis dere da går på bare 2014, og så tar vi nå på kortvideoene på hovedkurset matematikk, der er altså alle de kortvideoene jeg har laget, som jeg har brukt hele sommeren på, tror det eller ei, på å lage. Det er 2 minutter, 5 minutter og 10 minutter, og da lager vi om brøkkregning, prosentregning, lineære funksjoner, nullpunkter, alt som har med eksponensialfunksjoner, Euler-tall, potensregler, alt sammen. Her er jo EOQ-formelen, som vi har skrøtet så veldig mye av, og vi har altså flere eksamensoppgaver relatert til det. Og jeg husker jo også at det var en hel gjeng av dere som brekte opp handa når jeg spurte hvem studerer logistikk, og dette er kjempehott. Det blir kjempehått både i år, men i hvert fall neste år, og de senere årene når dere skal studere og komme til høyere årskurs, så blir dette her hot topic. Så hvis du går inn på EOQ, for eksempel, skal vi gjøre bare linja, og tar fullscreen, så går jeg gjennom det eksempelet der, i detalj, sånn som dette her. Alle detaljer. Men som sagt, dere er sikkert gode på YouTube, dere, så dere må ha på minst 720 HD for
for å kunne se dette her. Og da blir det mye bedre enn dette her, for dette en veldig dårlig projektor, den skal kanskje byttes ut snart. Men på en god PC-skjerm deres, og på laptopen deres, eller noe sånt, og på tableten deres, nettbrettet, funker kjempebra. Så det så er det kortvideoene er, det er egentlig bare forelesningsvideoene mine, kortet ned i 5 minutter og 10 minutter. Så hvis dere sitter på bussen eller hva som helst, sitter og venter på folk eller venter på fly eller hva som skulle være, så har dere sannsynligvis en mobiltelefon eller en tablet eller en PC i nærheten, kan dere ha full forelesning. 5 minutter, 10 minutter. Så bruk den altså, det tror jeg kan være veldig fornuftig. Greit. Det var nok reklame for en god stund. Da får vi gå over til businessen. Og da går vi, var vi akkurat ferdig med generalbudsjettligningen, og økonomene her vil bruke den, vil kjenne den igjen mange ganger, men også logistikerne har noe tilsvarende og vil få bruk for samme algebra. Så la oss da gå videre på side 41. Side 41. Det eksempel. Side 41. Og vi snakker her om førstegradsligninger. Det det som tema her, førstegradsligninger. Når vi ser på det eksempelet, førstegradsligninger med to ukjente, det vil si rett linje, skrives ofte på følgende form. At vi har f av x er lik minus x pluss 1. F av, nei, g kalles den der. G av x er lik en halv gange x minus 2. Det oppgitt. Finn løsningen. Løs f av x er lik g av x. Dette er oppgaven. Jeg har lyst å plotte disse to ligningene her først. Nå skal jeg bare plotte dem, og det å plotte en funksjon, det skal vi lære om i kapittel 2. Så jeg skal bare vise dere resultatet nå først. Og resultatet av å plotte disse to funksjonene her, er dette. La oss se, før vi går løs på å løse den ligningen her, så la oss se om vi forstår at dette her er den ligningen der. Er disse figurene der? La oss prøve å forstå det først. La oss starte med f av x. F av x, det er den røde. Og den røde der, den går nedover. Og den krysser y-aksen ved 1. Er det noen her som kan forklare meg hvorfor den røde linja går nedover? Ved å se på denne funksjonen, er det noen som kan forklare hvorfor den røde linja går nedover? Ja? Det er minus foran x, ja. Og minus foran x, det betyr at stigningstallet er negativt, så den går nedover. Det er helt rett. Og så spurte jeg et spørsmål til. Er det noen som kan forklare hvorfor den røde der faktisk krysser y-aksen i 1? Altså der. Er det noen som kan forklare hvorfor den krysser ved 1? Det er fordi et skjæringspunkt er pluss 1, ja. For, skal vi vise hvordan vi finner ut det her. Når vi er her nå, hva er x-verdien her? I det punktet der nå. Hva er x-verdien i det punktet der? Det er 0, ja. Så når x er lik 0, så blir det jo minus 0, det er jo selvfølgelig 0, og vi står igjen med 1. Derfor vet vi at den skjær y-aksen i 1. La oss late som vi ikke har den figuren der,
Og vi har bare oppgjennom her. Hvor skjer G-en i aksen? I minus 2, ja. Og det at den skjer i aksen, det skjer selvfølgelig når x lik 0. Og når x lik 0, så forsvinner den karen der. Og vi står igjen bare med denne som er minus 2. Det er rett. Er det noen som kan forklare hvorfor den blåe stipla linja går oppover? Ja. Ja. X-en er positiv, ja. Den er en halv, for dette er stigningstallet. Og det skal vi komme tilbake til i kapittel 2. Så det vi kan skrive på som en pil, hvis dere har funksjonen foran dere, dere kan skrive det enten direkte i figuren på side 42 eller på side 41, det kan dere bestemme. Men det her er stigningstall. Og det er den. Og det er den. Dette er stigningstallet. Vi har et uoffisielt ord for stigningstall som vi også liker, men som jeg ikke har skrevet i kompendiet mitt. Stigningstall, det er bratthet. Stigningstall er et mål på bratthet. Hvis vi sier at hvis vi har et sted som har bratthet 0, hva tror dere stigningstallet er da? Det er 0, og da er det flatt. Det bordet her, det er flatt. Det er stigningstall 0. Altså bratthet 0. Mens oppover trappa her, det har et visst stigningstall, da er stigningstallet forskjellig fra 0, for det er et visst bratthet. Så det skal vi teknisk definere litt senere når vi kommer til derivasjon i kapittel 3. Men oppgaven vi står i dette, finn f av x lik g av x. Geometrisk sett, er det noen som kan forklare meg hva dette her betyr geometrisk sett? Ja. Der de krysser, ja. Skjæringspunktet. Så det her er skjæringspunktet. Det betyr vi skal finne den x-en som gjør at disse to skjærer. Så når oppgaven sier løs, bam, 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 sånn som i tilfellet her, f av x lik g av x, så betyr det at vi skal finne den x-verdien som gjør at det, i det punktet der de skjærer hverandre. Med andre ord, vi skal finne skjæringspunktet, men skjæring der er de like hverandre. Der er den ene funksjonen lik den andre. Og da setter vi inn da, hva er funksjonen her? F av x, det er jo dette. G av x, hva er det? Det er dette.
Ok, hva skjer nå? Ja, det tror jeg stemmer, for det vi skal gjøre det er å bare flytte den over dit, for vi vil samle alle x'ene på venstre side, og alt annet på høyre. Så det betyr at en halv x går over på andre siden, og den eneren der går dit. Og da får vi minus x'en der skal jo være der, og så går den der over på andre siden, da blir det pluss eller minus. Er lik. Og minus 2'eren der, den er på rett side allerede. Men den... Minus 1 minus en halv, hva det er? Er de her i samme familie? Ja, det sa familiegreier. Det sa i samme familie, og hva blir det her? Minus 1 minus en halv? Når vi skriver det om på den måten, så er dette her fellesnevner. Den har to i kjelleren, og den har to i kjelleren. Og når det er samme i kjelleren, ja, da har vi lov å sette det på felles brøkstrekk. Dette var nå det vi lærte om i forrige time. Sum av brøkk. Og vi er nødt til å kunne det for å komme videre. Og vi bruker det bevisst eller ubevisst, ganske ofte. Dette her er jo ikke på samme brøk. Men vi vil legge dem sammen, eller trekke sammen her, da, det er jo et fett. To ting som ikke har noen fellesnevner, da må vi lage oss fellesnevner. For det går bare an å legge sammen ting som har fellesnevner. Ja, men vi vet jo at det er uendelig mange måter å skrive enere på. Og her velger vi at 1 er samme som 2 delt på 2. Ja, men da har vi 2 i kjelleren der og 2 i kjelleren der. Da gjelder regelen vår. 2 der. Så da er det minus 2 og minus 1. Og pam, pam, pam. Minus 3. Søren, har jeg lov å stryke på begge sider da? Er det lov? Er det ikke bare lov å stryke når vi har det sånn som det her? Da er det lov å stryke. Men det tar lov da. Søren, ikke sikkert har lov. 3, la oss ta bort den. Hva er det som ligger bak en sånn stryking? Gange med 3 på begge sider? Eller gange med 3, eller dele med 3? For, hvis vi gjør, for det har vi lov til. Vi har lov til å gjøre det her. Venstre side. Venstre side lik høyre side. Det er trivielt da. 3, 3. Det er lov. Ja, men da gjør vi det da. Dele med 3 her. Ja, vi kan så, eller gange med en tredjedel om du vil. Det er samme som dele med 3. Right?
Og det er det som er egentlig kansellering. For da ser vi at tre i kjelleren der og tre der, voilà, voilà. Den treeren der og den treeren der. Okay, hva gjør vi nå? Den vi skal finne. Vi må finne y, så vi kan sette 2 i stedet for x. X, ikke sant? Ja, men først må vi finne x, før vi finner y, så må vi finne x'en. Hvordan skal vi finne x da? Hva er x her? Hva gjør vi? Gange med minus 2 er vi lov til. Bra, det er enig. Slik at hvis du har venstre side, lik høyre side, så er lov å gange med minus 2 der nå. Men da må vi gange med minus 2 her. Det er lov. Ja, men da gjør vi det da. Kan vi se. Ganger vi med minus 2. Men da må vi gange med minus 2 her. Da må jeg sette en parentes, det er jeg nødt til. Den må være der. Eneste jeg har gjort nå, er dette her. Hva er vitsen med gangen med minus 2 da? Ja, det blir positivt, for minus og minus gir pluss, og 2 delt på 2 blir jo bare 1, så det her blir jo bare x. Og minus og minus gir, og 1 ganger 2 er... Ja, da har vi funnet x-verdien, og så må vi finne tilhørende y. Jeg vil faktisk korrigere meg selv, finne x og y. Vi skal finne, for et punkt er jo selvfølgelig, har en x og en har en y-verdi. Da har vi funnet x-en, men hvordan finner vi y-en da? Når vi har x-en, hvordan finner vi y? Ja, sett inn verdien for x, ja. Men da kommer spørsmålet. Skal vi sette inn x'en her? Eller her? Hvem skal vi velge? Vi har funnet x'en vår nå, denne grei. Den ser vi jo til om grafen er x lik 2, så det ser ut å stemme. Bra. Men vi skal finne y'en. Vi skal finne y-verdien. Og det her er jo y-verdien. Vi kunne ha sagt det her også, at det her er f av x, det er samme som y. Oi, sånn. y. Så vi skal finne også y-verdien, når vi vet x. Men spørsmålet er, når vi skal regne ut y-verdien, når vi vet at x'en som er 2, x lik 2, skal vi bruke denne eller denne for å regne ut y-verdien? Jo. Det er jo nettopp det som er det samme, fordi de skjærer hverandre akkurat her, begge grafene. Så det er ett fett. La oss teste for sikkerhets skyld. La oss starte med den første. Y er lik minus x pluss 1. Og det var lik da.
minus x som er ok, da har vi den nye verdien. Fikk vi minus 1. Ser oss det samme med grafen, det var bra. Så prøver vi den andre karen her. En halv x minus 2. Det er lik. En halv og hva x-en vår? Jo, den er 2. Hva er en halv gange 2? Grunnen til at dette her er samme, at vi skulle jo finne skjæringspunktet. Men her er jo den f-en og g-en, de er jo like akkurat i skjæringspunktet. Da er det et fett. De er jo like. Dette er den x-verdien der de skjærer hverandre. Det ser vi jo der. Det er én verdi for x, og kun én verdi for x. Der disse to skjærer hverandre. Jo, de skjærer hverandre ved x lik 2, og ingen andre verdier. Da er de akkurat like. Men siden de er akkurat like, da er det ett fett når vi skal regne ut tilhørende y-verdi, så er det ett fett om vi setter inn x-en der eller der, for de skal jo være like for akkurat den spesielle x-en. Denne og denne funksjonen er ikke lik for noen andre x-er enn x lik 2. Det er bare for x lik 2 at disse to der er lik, og det ser vi der. For eksempel, hvis x-en for eksempel er minus 4, da, bare la oss si det. Hvis x-en er minus 4, så er jo g-en lik minus 4. Og hva er y-en da? Eller f-en da? Den er omtrent der. Den er omtrent 5, da, tipper jeg. For da er den, ikke den cirka der, da? Da tipper jeg den er 5 et sted. Så er de ikke like. Så for x-en lik minus 4, så er f-en lik 5, og g-en lik minus 4. De er definitivt ikke like. Men de er like akkurat der. Og det skjer for x lik 2. Og da kan vi regne ut den tilhørende y-en, og den er minus 1. Spørsmål? Slå opp på side 44, så skal vi gjøre noe som er, jeg synes i hvert fall er ganske artig. Side 44. Det er førstegradsligninga og ligningssystem. 1,8. Førstegrads ligningssystem.
Da skal vi bare tegne den her litt I prinsipp, tror jeg. La oss se på den der. System. Nå bare skriver vi opp et ligningssystem som 5x pluss 2y pluss 2z er lik 27. 11x pluss 8y pluss 2z er lik 57. Og minus 3x pluss 1 ganger y minus 2z er lik minus 16. Her har vi tre ligninger. 1, 2, 3. La oss se litt på den. La oss gjøre en liten observasjon først. Obs kan jeg kalle det. Eller observ. Observasjon. Hvor mange ukjente er det I det ligningssystemet der? Hvor mange variabler har vi, og hvor mange ukjente har vi? Hvor mange ukjente er det her? Tre ukjente, ja. Tre stykk ukjente. X, Y og Z. Det observasjon 1. Observasjon 2. Hvor mange ligninger har vi? Hvor mange ligninger består ligningssystemet av? Tre. Tre, ja. Det stemmer. Det hashtagget der, det brukes ofte også I matematikken for antall. Det ikke bare på Twitter vi finner dette der, men det hashtagget der kan bety en matematiske sammenhengende antall. Så blir det lavt sånn som I så skriver vi hashtag I stedet for antall. Det altså antall ligninger lik 3, og det også lik antall ukjente. Og I det tilfellet så kan vi ha en entydig løsning av den her. Det betyr at vi kan finne et eksplisitt uttrykk for x, y og z, som da vi får et endelig svar. Et konkret svar. Og det vi ikke skal gjøre her nå, vi skal ta et enklere system etterpå, men svaret her, løsningen, det vi skal ikke gjøre regninger nå, vi skal bare ta svaret for gitt. Vi skal ta et system etterpå og vise hvordan vi løser sånne ligningssystem. Men svaret x lik 4, y lik 1 og z lik 2,5. Så her har vi en løsning. Og grunnen til det da at vi har like mange ligninger som ukjente. Så hvis vi har en ligning per ukjent, så greier vi å løse dette her. Og da bare spør jeg dere, og jeg appellerer til egentlig intuisjonen deres, hvis de sier, ok, vi har x, y, z sånn her, men la oss si at vi ikke har den nederste ligningen, slik at vi har hatt bare to ligninger, men fortsatt tre ukjente, x, y, z. Hadde vi da hatt en entydig løsning av det ligningssystemet her, tror dere? Nei. Det vi kunne funnet da, det en sammenheng mellom x, y og z som de må oppfylle. Det har vi kunnet funnet ut. Det skal jeg komme tilbake til, men vi har ikke funnet det som en konkret løsning, skal jeg til å si. For da kan det være flere løsninger. Så da det underbestemt, sier vi da.
Det et underbestemt system hvis vi har færre ligninger enn vi har ukjente. Man kan, om vi har lagt det i fjerde ligning her da, hadde vi hatt en entydig løsning da? Det litt mer komplisert å svare på, men la meg prøve å oppsummere dette her på nederst på side 44, så hvis alle slår opp der. Vi har tre situasjoner når vi har sånne ligningssystem. Tre sånne situasjoner. Det ene er når ting akkurat går opp. Det er når vi har like mange ligninger som ukjente. Og da har vi en entydig løsning. Og da har vi altså en løsning, om du vil, sånn som her. For her er løsningen x lik 4, y lik 1 og z lik 2,5, ferdig med det. Hvis vi har for få, altså hvis vi bare hadde hatt to ligninger, sånn som dette, og så mangler en ligning, om du vil, da har vi hatt uendelig mange løsninger. Skal vi komme tilbake til, men det er den muligheten vi har. Hvis vi har for få, så har vi uendelig mange løsninger, for det er uendelig mange kombinasjoner av x, y og z, som oppfyller begge disse to ligningene her, hvis den tredje hadde vært borte. Det var situasjon 2. Og så den tredje og siste, og det er ikke andre muligheter enn de tre. Og den tredje og siste, hvis vi hadde hatt fire ligninger, altså vi hadde en ligning for mye, om du vil, da finnes det ikke noen løsninger. Var det kjedelig? La oss prøve å forstå dette her, for dette ble veldig teoretisk. La oss slå opp på side 45, alle sammen i kompendiet, og så skal vi prøve å se på dette her. La oss se på det tilfellet her. Når vi har et sånt ligningssystem, der har vi ax pluss by lik 0 og cx pluss dy. Hvor mange ligninger har vi i det ligningssystemet her? To, ja. Vi har to ligninger. Og hvor mange ukjente har vi? Ja, altså det er x og y som er variablene, og a og b kan være hvilket som helst tall. Så a og b er det vi kaller parametre, mens x og y, det er variablene. Så vi har faktisk bare to ukjente her. Det er x, y og z og sånn kaller vi variabler. Mens A, det kan være 7, og B lik 3, altså det kan være konkrete taller, sånn som her. Hva er A-en her? B? C? Ja. Og her, hva skal jeg kalle det her da? A-merket er B-merket og C. Og så det tre dobbeltmerket er minus 3, 1 og minus 2. Så det her kalles koeffisienter, og det kan vi kanskje faktisk skrive på. Parametre eller koeffisienter. Koeffisienter. Det er altså 5-eren, 2-eren og den 2-eren der. Det er koeffisienter. Det er bare faktorene foran, om du vil. Men det som er faktiske variabler, det er variabler, altså ukjent om du vil, det er jo z, y og x. Så la oss se litt på en her. Her har vi to ligninger, og vi har to ukjente x og y. For a og b er jo egentlig tall, men vi kaller det bare a og b. Og da er dette her den situasjonen vi akkurat har gått gjennom nå. Da har vi en linje her som kan gå sånn som den røde, og så har vi en annen linje her som kan gå sånn som den blå. Og to linjer, de kan bare krysse hverandre på ett punkt. Det går ikke an noe annet, for den linje krummes ikke. Så det kan vi i en måte skjønne, forstår dere det, at når vi har to linjer, så kan de bare skjære hverandre ett sted, så da er det bare en løsning.
to ligninger, to ukjente, da går kabalen opp. Her har vi bare en ligning. Men hvor mange variabler har vi? To, ja. Hvor mange løsninger har vi her da? Null, ingen eller uendelig? Uendelig, ja. Da har jeg lyst til å spørre et neste spørsmål. Hvorfor er det uendelige løsninger her når vi har for få ligninger? Når vi har for få ligninger, så har vi uendelig mange løsninger. Hvorfor? Ja, det er rett. Det er ingen andre streker, så det betyr at hvert punkt på den blå streken her er en løsning. Så det vi kan skrive her, kan vi skrive pilen her nå, at et hvert punkt på den blå her nå er en løsning. Så hvis vi gjør det, så skriver vi på det rett i kompendiet. Skal vi se? Da ser jeg at det går noe sånt da, pila. Så skriver vi et hvert punkt. PKT, det er forkortelsen for punkt. På linjen er en løsning. Sånn, og så skriver vi bare en pil dit. Y og X. Her er X og Y-en vår. Men, la oss nå har vi et overbestemt system. Vi har et system der vi har tre ligninger. Og hvor mange ukjente har vi i det systemet her nå? To, ja. Fortsatt bare X og Y. Så vi har for mange ligninger. Er ikke det et luksusproblem da, å ha for mange ligninger? Men la oss plotte dette der. Her har vi for eksempel tre linjer, sånn som der oppe. Og vi skal finne løsninger av systemet som oppfyller alle tre samtidig. Hvorfor er det ikke tre løsninger da? Det står jo her at det er ingen løsninger, men hvorfor er det ikke tre løsninger? En løsning der, der og der. Hvorfor er det ikke sånn? Hvorfor er det ikke tre løsninger her? Det var tre skjæringspunkt. Ja, alle krysser hverandre. Ja, det er riktig. Fordi at her, hvor mange linjer er det som krysser hverandre i dette punktet? Og hvor mange er i dette punktet? Og i dette punktet? Men hvis denne ligningssystemet skal være oppfylt, hvor mange ligninger må være oppfylt samtidig da? Tre, ja. Og så alle tre linjer må krysse hverandre samtidig, så det eneste mulige løsningen her nå, det hadde vært Y, X, det hadde vært sånn, og etter andre. Sånn. Da hadde alle tre krysset seg der nå. Men det skjer ikke her nå, for der har noe med linjær uavhengighet som vi ikke har lært om enda, så det skal vi ikke si så mye om. Men da kan du få den tredje linjen ved en linjær kombinasjon av den andre, og det er sannsynligvis ikke noe dere har hørt om før. Men det som er hovedpoenget her, det er at vi skal bare forstå når et ligningssystem har en løsning, akkurat en, sånn som her, når vi har like mange av hver. Da går kabalen opp, om du vil. Eller har vi for mange ligninger? Det er ikke et luksusproblem, det er bare et problem. Så har vi null løsninger, sorry. Eller hvis vi har for lite, så har vi uendelig mange løsninger. Det vil jeg at dere skal sitte igjen med etter dette her. Og den figuren her, den illustrere dette her på en god måte.
Den här kallas kvadratisk. Kan dere tenke dere hvorfor? Hva kan du si om et... Ja? Fordi at... Stiplete linjer er en form som er kvadrat. Åja, han tror at for et stiplete linjer er en form som er kvadrat, det er det ikke. Ikke derfor. Det er et rektangel dette her, da, egentlig, faktisk. Men det er ikke derfor. Det er fordi at hvis vi ser på dette her, systemet her nå, så er det 1, 2, 3 nedover. Og så det, for vi har tre ligninger, og så har vi tre. Og så har vi tre ukjente. Så det vi ofte bruker å gjøre, så skal jeg vise dere en ting som er faktisk ganske bra. Følg godt med nå. For å skrive den her på en litt kompakt måte, så skriver vi det her på følgende måte. Vi skriver det her bare i en tabell, for jeg gidder ikke å skrive x, y og z, for det skjønner vi liksom. For det som er viktig her er liksom koeffisientene 5, 2, 2, 11, 8 og så videre. Så hvis vi skriver sånn i en tabell. Og det her kan dere gjerne skrive ned på side, for det her står ikke i kompendiet. Så her kan dere skrive ned hva jeg får plass her da. Skriv det på side 44, helt øverst her for eksempel, på side 44. Her får dere plass. Eller til venstre her eller et eller annet, men her er kanskje best. Her oppe etter det. Hvis vi skriver den tabellen der, og bare skriver den, hva får vi da? Da får vi 5. Og så får vi 2. Og så får vi 2. Og hva er neste da? Det er 11. Og så er det 8. Og 2, hva er det? Minus 3. 1. Minus 2. Der har vi en tabell. Ser dere det? At da forstår vi underforstått da. At det her, det er x, y og z. Men ok, hvis vi skriver det her enda litt mer kompakt da, så ser vi at x, y, z, ok, for å understreke at det her er x, y, z, kanskje vi skal lage x, y og z sånn da, skriver det bare sånn, slik at vi skjønner at det er x, y, z vi snakker om. Ja, man kan ha det på høyre siden her da. 27, 57, 16. Pluss eller minus 16? Minus. La oss bare kalle den her, den store tabellen her, for A. Det er et navn. Så kaller vi den her. Hva skal vi kalle den her da? Er det noen forslag? Hæ? Hva skal vi kalle den? Ja, vi kaller det X da. Det er liksom... Hva skal vi kalle den? X med en pil over. Hva forstår dere? Sånn. Men det mener vi er liksom X, Y, Z. Sånn. Hva skal vi kalle den her da? Hva skal vi kalle den? B? Ok, så at den er pil, så kanskje vi skal ha pil på denne da. Men hva som står her da? Her står det er like, ja. Og det skal være likhet her nå. Ok. Og da er det her samme som A ganger x
lik B. Er det noen som vet hva A er for noe? Dette her er en kompakt måte å skrive et sånt ligningssystem på. Når dere kommer til et fag, og det gjør mange av dere, som heter operasjonsanalyse, eller for eksempel supply chain management, så skal dere løse sånne system som dette her, både for hånd, manuelt i noen tilfeller for å forstå hva som skjer, og også deretter etterpå få en datamaskin til å løse det. Når vi plotter et sånt ligningssystem inne i datamaskin, da vil datamaskina ha det på tabellform. Da skriver du ikke inn x, y og z sånn som det her, da er det bare koeffisientene som er interessant. Så datamaskinen, den vil ha input 5, 2, 2, 27, 11, 8, 2, 57, minus 3, 1, minus 2, minus 16. Det er det eneste datamaskinen trenger. Når datamaskinen har fått det, da regner datamaskinen ut dette her, og vi får svaret x lik 4, y lik 1 og z lik 2,5. Dette kalles en matrise. Og dette er det datamaskinen vil ha som input, og dere skal få det i mange fag. Så det vi gjør, da har vi en deal, at i neste time så gjør vi blant annet to ting. Punkt 1. I neste time så skal jeg vise dere et eksempel som heter Simplex-metoden, der de bruker matrisenotasjon, og vi skal bare se på notasjonen i den sammenhengen, og ikke noe mer. Punkt 2. Vi skal sammen løse et veldig enkelt system, som er enda mindre enn dette her, for hånd sammen, for å se hva som foregår bak scenen. Det skal vi gjøre fordi at vi kan algebra, og vi vet de lovlige operasjonene som vi har lov å gjøre for å løse førstegradsligninger, så vi er i stand til å løse dette her. De to tingene skal vi gjøre i neste time, og så tar vi oss et kvarters pause.